En dag kom det plutselig masse røyk ut av maskinen min. Ja, jeg måtte selvfølgelig finne ut om det hadde skjedd noe galt. Ja, jeg heter forresten Bom von Isenkrem, og den geniale oppfinneren her i Kongeparken. Ja, men det var ikke bare røyk i maskinen. Nei, det viste seg at det brant. Uffa meg, ja, ja. Ja, det var ganske morsomt å leke litt med den lille flammen, men den var fryktelig varm, ja. Så da tok jeg på en handske, jeg, ja. Sånn at jeg ikke skulle brenne meg mens jeg tenkte igjennom det hele. Men uten at jeg helt vet hvordan det foregikk, ja, ja, så tok faktisk handsken fyr også, og det var jo litt dumt. Ja, ja, jeg prøvde selvfølgelig å slukke, men av en eller annen grunn, ja, så brant det jo bare mer og mer. Ja, ja, det gjorde det virkelig, og det faktisk også overalt. Ja, det var gode råd dyre. Men det ville kanskje være smart å ringe brannstasjonen likevel. Ja, ja, så da gjorde jeg det. Jeg tok fram telefonen, ja, og... Vet dere hva? De var kjempehyggelige. Ja, ikke bare ville de komme og hjelpe meg å slukke. Nei da, da jeg forklarte at det av og til kunne gå litt galt her oppe i laboratoriet mitt. Ja, så fortalte de meg at de hadde brannkurs også. Og at det kanskje kunne være lurt om jeg tok en sånn kurs, jeg også. Ja, men det var jo helt genialt, ja. Så da skyndte jeg meg og går for å lære jeg. Ja, det var altså fryktelig interessant. Ja, og selv for et geni som meg, ja, så var det veldig, veldig mange gode råd og tips. Og så skjedde det noe spennende. Ja, brannalarmen gikk, og vi skulle ut og slukke en ordentlig brann. Og da gjaldt å komme seg fort av gårde, ja da. Så jeg grep tak i stangen og suste i en forferdelig fart ned i garasjen der brannbilene står. Ja, det var gøy. Og den brannmannsjakken som jeg fikk, ja, den passet nesten akkurat helt perfekt. Ja, og vips, så satt vi i brannbilen og suste i vei. Ja, jeg og en kollega, vi pumpet vann, og på 1, 2, 3, så var brannen faktisk slukket, ja. Og på vei tilbake til stasjonen, ja, så diskuterte vi stille og rolig det vi hadde vært igjennom. Og så ble jeg utnevnt til laboratoriets brannmann. Ja, det er genialt!